God jobb av Hornmyre som får den med seg også. Og så kommer avslutningen, og det er jo en alldeles nydelig avslutning. Og det tar bare 4 minutter før det smeller fra Soltvedt. Ja, det er genialt. Og den scoringen skal han bare dele med denne mannen. Felix Hornmyre fortsetter storspillet da. Vrikker og vender og legger den, og det er jo en smart avslutning på det våte gresset. Med innsiden av foten, innsiden av hodet, bare legger den tilbake i nærmeste. Helt genialt. Denne gangen slås den inn mot bakre, drager han høyest i lufta, og setter den inn bak Dyngeland. Så glipper det altså på en nokken dødball. Ja, disse dødballene har det blitt flere og flere. Den er ikke sånn den pleier å være, den er 100% frisk i beina, men her da, Hornmyre. Ja, det er bra! Godt gjort, og så er den i mål! Så sitter den endelig! 5 minutter før full tid! Et mål vi kommer til å snakke om lenge, man kommer til å huske i Branns historie. Det er Castro da, som bare legger den inn. Det er så smart! Det er trangt der, herlig teknikk, men den chippen er genial. Og så er det lille store da, Felix Hornmyre, som knuser Gogic i den duellen. Kan det få en gratis mulighet der, henger med? Og det gjør han! Og da er han nådeløs, Aune Heggebø! Det er jo litt klapp og babb her, det koker her nå, det er mye tilfelligheter. Plukker opp den med høyre foten sin da. Og legger han den under en utrustende ballkombi. Og da er det på langt avgjort.